Da det episode 6 og Stagewear på Simesterskapet. Vi fikk Ella Maria Hetta Isaksen, som ønsket seg, altså ja, litt starstruck-effekt og alt det der, som ønsket seg nytt sceneantrekk av gjenbruksmaterialer, og dommerne ville ha også at den kunne endre seg i løpet av en konsert. Vi fikk en dag å planlegge og forberede oss. Da måtte vi ta alt vi trenger av materialer og alt mulig mønster. Alt måtte gjøres på den dagen. Vi fikk ikke lov til å ta flere materialer eller bytte materiale på sidagen. Og vi satt der og tenkte, og jeg hadde en fin plan. Ok, jeg har antrekk, dette blir så bra. Jeg begynte å lete etter materialer. Da var det litt problematisk, fordi jeg ville ha ting som passet fint sammen og som også. Og det en annen ting de ville se, dommerne, at det fremhever litt den samiske identiteten til Ella Maria. Ja, så jeg gikk og begynte å tenke litt samisk flagg og farger på samisk flagg, pluss farger som kan ta seg fint på scenen. Fant denne sølvsaken, som var veldig scenevennlig. Tenk at scenelys skinner på den, og den glimrer og sånt, og den var veldig fin. Men hadde skikkelig problemer med de andre ting. Planen min var egentlig å sy en halterneck bluse på strikk nederst, som kommer da over de buksa her. Og så en jakke, men den skulle ha en hel forside som matchet buksa og som kunne tas av. Og disse tas på da etterpå. På selve sidagen, eller nei, på natta før, oppdaget jeg at jeg har tenkt litt feil på hvordan jeg skal konstruere dette. Og da fikk jeg litt panikk. Og på selve dagen måtte jeg begynne å tenke litt på nytt. Men så, jeg begynte selvfølgelig med jakken, fordi det jakken som hadde den endrede detalj. Og jakken skulle egentlig være en bomberjakke med strikk nederst, strikk i ermene og glidelås. Så fant jeg ut at glidelåsen jeg tok dagen før var ikke delbar, så jeg kunne ikke bruke den. Fant også ut at jakken skulle også få passpoilerte lommer med glidelås. Men da jeg begynte å sy i dette stoffet, så fant jeg ut at det var nesten umulig å få det til. Den var veldig vanskelig å sy i. Den sklei dårlig under maskinen, de lagene sklei over hverandre. Så jeg måtte klippe på nytt, glemme lommer, glemme glidelås. Og så til slutt var det så dårlig tid at jeg klarte ikke å gjøre ferdig den som jeg ville ha. Andre plagget jeg skulle ha var en halterneck bluse, som sagt, med strikk som går over buksene. Den fikk jeg ikke tid til i det hele tatt. Den skulle også få samisk bånd på den halsen, den skulle ha litt høy hals. Så skulle få samisk bånd på halsen og litt sånn langs midjen, langs midten foran. Den fikk jeg ikke tid til i det hele tatt. Og så til sist skulle være en sånn litt løse, sporty bukse, som jeg endte opp å lage av dette stoffet. Perfekt matching av ruter overalt, egentlig. Og det påpekte også Andreas i programmet, så det var kult. Men ja, dessverre uten alt annet jeg har planlagt, så ble de litt kjedelige, fordi de skulle bare gjøre antrekket ferdig, og ikke være sånn det som gjør antrekket. Skulle også få bånd som dette her på andre siden. Og så tenkte jeg, ok, jeg har ikke tid til topp, så kanskje lager jeg belte. Det fikk jeg også ikke tid til å sy trykknapper på, så den nå festet med en knappnål. Ja, men da, mye å si. Jeg var ganske skuffet over meg selv, men la oss snakke litt da. Materialet, fint, men vanskelig, litt kjedelig. Den røde jeg skulle bruke på blusen var fin, men det rakk jeg ikke, så materialet da 6. Designidé, den originale ideen før jeg måtte droppe ting og endre ting var veldig fin, så jeg er egentlig veldig lei meg at jeg fikk ikke nok tid og strevet veldig med jakken.
Så designidé var 9, men ja, 9. Sømmen var fin, så alt jeg har sett her var fine sømmer. Alt pent. Jeg skulle ha ønsket å ha tid til å klippe sømmen, så at den lå litt pent på skuldra og sånt, fordi den stiv. Men som egentlig 10. Den skjedde på 27 minutter eller noe sånt, inkludert klipping. Nok tid? Ja, det egentlig var det, men det var så mye som gikk feil at jeg brukte så mye tid på ting jeg måtte kaste bort og begynne på nytt og sånt, så tid kanskje 8. Resultatet, ok, jeg synes den ble litt kjedelig. Sceneantrekk det kanskje ikke. Den ble litt sånn, bla, og derfor tenker jeg at resultatet 6. Brukbarhet, ja, den brukbar, og buksene kommer jeg mest sannsynlig til å bruke hjemme som kosebukser. De er faktisk ganske behagelige. Men den kjedelig, så 6. Men heldigvis, selv om den ikke tok meg ut av faresonen, den tok meg kanskje høyt nok, eller de andre var dårligere, jeg vet ikke. Men jeg i hvert fall overlevde, og jeg med igjen neste uke, så vi ses i uke 4.